Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag så det fredag, vi tilbake på Zoon, en av mine favorittserier på kanalen. Og hvis du en person som elsker Zoon like mye som jeg gjør, så sjekk ut kanalen min på søndagen, for da kommer det en stor oppdatering på kanalen om Zoon i alle fall. I hvert fall det et av temaene. Så det har skjedd veldig mange ting siden siste gang vi har vært på Zoon. Skal vi se nå, skal ta opp med headset her nå. By the way, hvis du synes capsen her, Stire, capsen som er på meg nå, er dritkul. Du synes den, Stire? Så gå ned i beskrivelsen og sjekke ut Snapback Oslo. En av Oslos billigste gasspater, de er dritstille. Altså, jeg så en caps her, var på en butikk. Det var Urban og sånn, hadde en caps til 700 kroner, 69, som jeg fant på Snapback Oslo til 200 kroner. Så det er billig, det er veldig billig. Så skal vi se her nå. Jeg har ikke gjort så veldig mye stort jeg egentlig. Jeg har suttet opp og flyttet kjestene sånn derifra til hit, for her skal vi lage huset vårt. Og i denne episoden her så må vi faktisk bare samle inn ressursene. Det er det vi må gjøre i episoden her, det er det som vi skal gjøre. Men skal vi se her nå, jeg ser det at Truls har kommet seg litt lengre her nå. Farmen gikk utvidet på noen slags måter. Mitch Captain jobber jo ekstremt hardt. Vet etter folket, husk å plante tilbake. Ok, yes, tusen takk. Men han har jo laget veier, han har gress, han har blomster, han har sugarcane, han har hele pakka, han har tingene klart. Etterslett, skal vi se her nå, jeg vet ikke hva det her er for noe, men det bytter jo så veldig mye om. Her er det satt opp en liten butikk, hva ser jeg? Kaim og Such Kawaii's butikk. Godt stekt mat og hele pakka, herlig. Og så er det Truset hus, og Truset har jo kommet seg kjempelangt. Quality Muffin og Multiguru har kommet seg også en greit lusikke. Og dette veien, denne veien trenger mer. Ok, skal vi se. Vi så du hadde blandet grisene med søvnene dine, så vi tenkte, Mathias, oi, shit. Vi tenkte, Mathias, han liker griser. Da liker han vel også rosa. Så vi hjelper deg litt der. MVH med Van Nilsen, Kaim og Search Kawaii. Ok, tulleboka. Du må ikke si det her til noen andre, altså. Du må ikke si det her til noen andre. Dere er flinke til å sladre til Truls og Mitch Captain, men jeg tror kanskje vi kan få til en av de kuleste husene på Zoon. Shhh, ikke si det! Shhh, ikke si det! Vi skal i alle fall klare å lage det kuleste huset på Zoon. Så vi må ikke si det til noen, altså. Ikke si det til noen, vi skal klare det. Ok, så det vi trenger massevis med wood. Vi trenger veldig masse av det med andre år. Så skal vi se her nå. Det jeg har veldig lyst til å gjøre nå, det er først og fremst å begynne å sove, eller legge meg. Fordi at det er kveld. Og jeg heter en nattvandrer. Altså, jeg står ikke oppe og hjelper å hugge på trær, for å si det sånn. Det vet jeg. Så, Casa Device Espen. Skal se om du har noen seng da. Har du noen seng, kompis? Det har du, vet du. Dette har du noen seng. Da kan vi legge oss og søve litt i den i alle fall. Og lage to økser. For det er noe vi trenger. Vi trenger øks. Trenger vi. Skal vi se her nå. Hva mer vi trenger som vi kan lage? Jeg tror vi har to spadder. Vi har to økser. Og da tror jeg egentlig vi klarer oss ganske fint. I alle fall nå. Det jeg først og fremst skal gjøre, det er å da skrive og trykke på F3 her, og skrive koordinatene. Sånn, X er minus 28, Y 72, trenger egentlig ikke skrive opp den, og Z er 275. Jeg skriver opp det her på grunn av at jeg ønsker å finne tilbake til huset mitt når jeg er tilbake. Så da skal jeg ta frem telefonen min her nå, skal jeg ta frem telefonen, og så skal jeg ta da et bilde. Med telefonen, men da har jeg en murstein her, eller iPhone 4 da, som vi kaller den nå. Eller jeg kaller den murstein. Den er ganske treg, så det tar litt tid altså, det gjør det. Hvis jeg bare får loada en kamera her, nå ser jeg at tiden her går jo ganske fort også, men får ut til å låse opp dere kameraet, det går ikke. Der kommer den, vet du. Ok, oi sånn. Oi sånn, oi sånn, da åpner vi kameraet. Skal vi se her nå, og så skal vi ta bildet. Der, ok. Da er vi ferdig med den. Da er vi ferdig med det. Så yes, det vi da trenger, det som står også på lista, det er vi trenger spruce wood. Vi trenger massevis av spruce wood. Det er noe vi har første prioriteten på. Det er noe av det jeg bruker å da lage huset mitt av, og en favorittblokk som jeg elsker stort.
Det her kommer bare til å bli framen på huset, rett og slett. Så jeg vet ikke om vi trenger så alt for masse av den her. Vi trenger i hvert fall spruce wood planks i stedet for vanlig wood, sånn som er her. Men vi tar med oss en del av den her. Så vi er ganske sikre på at at vi får gjennomført og blir ferdig med huset. Skjønner du, går vi... Oi, en ulv som rir på en hest. Oi, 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 oi. Men jeg er ikke sikker på om det er noe kart eller noe sånt på serveren. Det har jeg ikke snakket med noen om. Jeg er ikke sikker på det, for jeg hadde ikke hørt noe om det. Så jeg er litt usikker på det. Om det her er da helt vanilla. Så skal vi se her nå. Der ser jeg i hvert fall noen spruce wood. Kanskje vi skal begynne å bevege oss bortover dit. Skal vi se her nå. Jeg tror kanskje jeg går i vanlig modus igjen da. Skal jeg gjøre. Ser i hvert fall litt bedre ut. Der kan vi ikke komme oss forbi. Her kan vi komme oss forbi. Herlig. Og her bøyer oss inn på spruce og sånn da. Ok. Vi skulle ha tatt med oss et gjære og et bånd sånn at vi kan knytte fast hesten vår. Eller hesten til Mathias da. Jeg låner bare den, skal han få en diamant eller sånn takk. Så må vi legge ned litt kiste med en diamant inne. Men yes, skal vi se her nå. Nå har vi kommet oss inn her. Her er sikkert lava. Der må vi passe på sånn at vi ikke dett ned i. For da tror jeg Mathias blir ganske lei seg og ganske sur på meg, i alle fall. Det ikke kommer å gjøre. Men her virker det som en fin, og sånn. Vi bare mater den med et eple. Sånn, nå bakker vi livet. Så da tar vi V-en her. Så jeg tenker hvor mye vi trenger. Kanskje jeg tar med 3 stacks. Det høres i alle fall greit ut. Om det er greit med andre ord, det vet ikke jeg. Men vi tar med oss bare sånn cirka 3 stacks. Sånn at vi er ganske sikre på at vi har nok. Sånn at vi klarer å fullføre og lage huset. For vi trenger diverse deler, gjør vi. Vi trenger diverse ting. Alright, så der har jeg fått tak i meg litt over, godt over 3 stacks med, oi sånn, shit. Med spruce wood. Vi må begynne å komme tilbake, siden jeg har allerede brukt 10 minutter på å hugge ned det her. Så vi får komme oss tilbake. Det var vel veien her vi skulle for å komme oss tilbake, vel? Det var vel det. Jeg husker ikke helt det, jeg husker ikke. Jeg orket ikke å ta frem, hva heter det? Jeg gidder ikke å ta frem, koordinatene der, men jeg ser jo tårnet til Valle her nå, så vi er på god vei i alle fall da, vi er på god vei. Hopper noe ganske høyt der hesten til Mathias også. Så litt happy for det, for da kan vi være et, en flyvehest, rett og slett, en flyvehest. Oi, shit, det var ikke meningen. Jeg må ikke skade den heller da. Altså, utrivelig hvis den plutselig må amputere en fot eller noe sånt, noe som den selvfølgelig ikke må gjøre, men, you know. When you come to a time and, oi, shit. Vi er på å krasje hele striden. Men se her, vet du, jeg digger faktisk konstruksjonen til Valda. Jeg synes den er drittøff. Det må jeg virkelig synes. Jeg digger begynningen til Valda. Digger den. Alright, så da er vi tilbake nå. Skal vi levere tilbake til hesten. Altså, livvann til hesten. Den setter regenerate snart. Hva ser jeg her nå? Oi, shit. Det er en creeper. Æsj, det var stygge tøffelser. Men jeg skal i hvert fall ta ned denne trærne her. Til jeg cirka har... Hvor mye skal vi ha cirka da? Vi må regne litt mer her nå. Kan ta med 1,5 sack. Jeg tror ikke vi trenger så mye, men vi kan gjøre det. Ja, Tosi. Hva her er Tosi død, kanskje? Ja, ja. Eller kanskje her har vi bo? Ja, I don't know. Men uansett, vi skal i alle fall... Ta ned trærne som er her, og så må vi replante etter hvert her nå som tiden går. Tenker nå at den breaker ganske snart nå. Hvis jeg tar ned den her nå, så tar jeg ned neste trær, så er jeg vel ganske sikker på... Eller 2-3 trær nå, så er jeg ganske sikker på at den øksa her ødelegges. Det er vel ikke den her trær. Jo, det var trær faktisk. Ok, ja, ja, men det funker fjellet. Vi får i hvert fall brukt opp den. Brukt opp litt av den ressursa. Noe sånn, ikke fordi det bare energi er ressurs, så det er ikke bra. Vi var en som har nattefag, da. Satt i 10 timer hadde nattefag i levering, da. Her fikk jeg faktisk en melding på Steam, også. Det var ikke du som fikk melding på Steam, det var meg. Så du trenger ikke å sjekke Steam, altså. Jeg er egentlig en, hva heter det? Sånn lumberjack, jeg faktisk. En lumberjack. Men vi skal få replante, vi må ha masse mer trær, faktisk, til den norsken da.
Jeg skal en ting som jeg skal lære meg. Jeg skal lære meg mer norsk, for min norsk kjenner jeg svikter. Kanskje det fordi jeg har litt for ny skole, kanskje fordi det fredag. Jeg sliten, har jo den lange skoledag. I don't know. Anyways, jeg skal prøve å lære meg mer norsk og snakke litt mer riktig. Og sette grammars, litt sånn grammatikk, riktig rettefølge. Og så videre. Dette er noe vi må ta til faktisk, det ser jeg, men vi skal avlaste inventoren vår, så sier jeg meg ferdig for gangen her. Og så må jeg virkelig si at jeg gleder meg noe ekstremt mye til neste episode. Når neste episode er, det kan du lure på. Ser du videoen som kommer på søndagen på kanalen min, så får du vite når neste episode kommer. I mellomtiden så skal jeg mine cobblestone. Så skal jeg se om jeg finner clay. Så snakkes vi i morgen med en helt ny video. Det blir faktisk Outlast, og på søndagen kommer kanalendringer. Også en tema om zonen. Så jeg håper virkelig at du trivdes, og synes i alle fall episoden her var hyggelig. Nå er det litt sånn Alvin-øra, eller hva den kalles, den er litt sånn utsprettende øra. Utsprettende øra. Vet du, så seriøst, nå må jeg virkelig begynne å lære meg norsk, altså. Nå må jeg virkelig begynne å lære meg oss. Norsk. Norsk. Norsk, vet du. Nei, I'm done. Tusen takk for at du så på episoden her. Du får klikke en tommel opp, det synes jeg er superkult. Du får kommentere, du får abonner, snakkes i morgen med en splitter ny video. Jeg er tømmeren Fredrik. Ha det bra.